ikke du løpe fortere enn de kjører da, Lukas? Kjøre her, i det sporet her. Oppi! Her, ja! Oppi! Det var en jævla klønte sted å sitte, tror jeg. Gi gass! Hender på! Det går bra, det der. Kom igjen, Linja! Gi gass! Gi gass, gi gass, gi gass, gi gass, det går, det går, det går, oi, kom igjen, det går, det går, det går, kom igjen, det går, det går, det går, kom igjen, kom igjen! Ja, han kommer! Nei, nå skal jeg filme, André! Må ikke du ødelegge! Her, Andreas! Kjør her! Nei, Andreas, det er ikke noe lurt! Han er rett på sykkelen, da! Ja, det er han som har kjørt, det er bare sykkelen! Ja, det ble mye! Der, ja! Fikk du virkelig sida! Kjempebra, Linnea! Ikke hør på faren din! Sånn at jeg må gitt på sida! Kjempebra! Ja, hvis han, der kommer siste mann. Der kommer vinneren.